Velkommen til Ytringen TV. Vi har I dag 17. november, og mitt navn Frank Jensen. I dag har vi de her hovedsakerne. En ny båt fra Kåre Holte AS. Vi har Elling som møtt Ellingbilen. Og vi skal en tur innom åpen dag hos Fokus barnevernstiltak på Måneset. I tillegg så skal vi vært og besøkt Terje Sørvik på Stortinget. Dette kommer vi tilbake til senere I sendingen. Ut på Måneset holder det over 75 år gamle båtbyggerselskapet Kåre Holte og Sønner til. I de her dagene fullfører de byggingen av Kristina, som en helt unik dykkebåt. Vi har bygd båter siden 1947. Aldri konkurs, aldri noe sånt. Men litt tøffe tider nå. Lakseskatten, korona, prisstigninger, alt sammen sånt. Og tidlig på 80-tallet så bygdes den første rene aluminiumsbåten her da. Den her faktisk kjøpt tilbake, og han står utom her den dag I dag og klarer den. Det meningen skal komme I sjøen til neste år. Da. Vanligvis det sånn at det en båten selger neste båt. Du har en fornøyd kunde, og da sprer det seg, og da dukker snart neste kunde opp. Og klart, nå har vi et produkt her, så ligger han klar til levering ganske snart. Så her altså da en båt som da strekt som maksimalt, fått trykt inn som maksimalt du klarer på 15 meter. 15 meter høres veldig mye ut, men en båt har jo tre størrelser. Den har en størrelse når den står inn, da virker den ganske enorm. Så har den en annen størrelse når den ligger ved kai, da noe mer sånn. Og når du passerer da folda en dårlig dag, da, så har du tre størrelser, da ikke spesielt. Men 15 meter det vi klarer å bygge da. Og her da en båt som da betegnes for LCD, Light, nei LDC, Light Diving Craft. Det altså en lett dykkebåt. Det en arbeidsplass for fire personer. Firma som kjøper båten og eier båten inntil videre, det da oppdrettsselskap, Måsøval. Og så har de en langtidskontrakt med dykkeselskap som de da har adoptert og tatt til seg. Vi har jo I alle år da drømt om å få laget en standardbåt. Sånn som kollegaer av oss gjør rundt omkring standardbåter. Der du velger hvor lang vil du ha, for de har en, to, tre forskjellige utgaver, og så velger du om du vil ha en rød eller blå. Da. Det jo drømmen. Men du vet, vi ikke der. Vi altså, de dressmann, mens vi skredderne. Så vil du ha en dressjakke med tre armer, hvor en av skal være kort og være på ryggen, så kan du komme hit. For det fikser vi da. For sånne båter som det her, vet du, så finns det ikke mange av dem, og kundegrunnlaget jo selvfølgelig veldig, veldig lite. Men det finns det heller ingenting på markedet som du kan gå og så bare plukke ifra. Du må komme hit og så være I tett samarbeid med oss, og så designer vi og bygger båten akkurat sånn som du vil ha den da. Eieren av Venezia restaurant fortalte om sjokket og uroen etter innbruddet I forrige uke. Det kom ansatt til restaurant. De vanlige, de kommer klokka 12. Hun ringte til meg og spørte meg, hvor du? Hva som skjer? Jeg I Steinkjer på jobb. Så hun sa til meg, det masse rute I restaurant og penger som tok fra kassa og masse glass på gulvet. Det ingen alkohol på I lagret eller I hylla. Så de har stelt. Alla som de kan ta med. Så vi hade som vi har kamera I restaurang så att det politi ringt till mig och sa ska denna kamera och se på. Men vi ger allt till politi och hoppas de finner vi stolar på politi som kan de finner allt. Och det skedde ingenting som med den för. Vi bor her på Kulvereit fra 11 år siden, og vi tror det veldig trygt å bo her. Derfor vi har barn som bor her med meg, så derfor jeg har valgt denne byen som trygt byen. Vi bor som familie med alle mennesker her.
Og det skjer ingenting. Vi var bare ikke låst døra på hjem, ingenting. Det var alt som åpnet, som familie, som et hus. Men det som skjer i går, så vi må litt ringe andre ting nå. Så vi må litt forsiktig, litt ekstra forsiktig med den situasjonen. Så de har kastet masse flasker på veggen og kastet på gulvet, drikket. Slåsmaskinen, de sier på kamera noen som åpner slåsmaskinen til å gå på gulvet. Hva du føler? Hva du tenker? Veldig dårlig. Veldig dårlig, ja. Det er trist til meg som jeg bygger her, og etter plutselig det kom alle ting som ødelagt. Men jeg tror det blir litt problem, men etterpå det blir alt ok. Ja. Så jeg har masse venner på Kurvaret som kan hjelpe meg. Her har vi en liten oppdatering som kom i går, og det at politiet anser denne saken som oppklart. Fire ungdommer fra Ytre Namdalen er pågrepet og mistenkt for innbruddene. Politiet har sikret både tekniske og taktiske bevis som knytter dem til denne hendelsen. Siden det ikke har vært stjålet store verdier, tror ikke politiet at dette er starten på en større serie. Sist mandag var det åpen dag hos Fokus barnevernstiltak på Måneset. Og mer enn 100 besøkende tok turen for å se hvordan den gamle skolen er blitt forvandlet til besøksleiligheter og kontorlokaler. To leiligheter er ferdig i øverste etasje på den gamle skolen på Måneset, og ytterligere to er under planlegging. Hit kan familier som av en eller annen grunn sliter, komme og få hjelp til å få dagliglivet på fot igjen. Først er det kortere opphold her for å bli kjent, før teamet fra Fokus barnevernstiltak følger familien tett opp hjemme i deres eget miljø. Arbeidsmetodikken har vakt oppsikt langt utenfor deres kjerneområde, og det unge selskapet er allerede i dialog med en rekke kommuner om samarbeid, som ved å hjelpe familier også er med på å forebygge og forhindre utenforskap. Det betyr veldig mye, for at vi ønsker jo at unger og familier skal ha mulighet til å få hjelp i det nærmiljøet som de er en del av. Det er ganske inngripende i en familie sitt liv å reise langt bort. Og det å tenke helhetlig tiltak som av fagpersoner som kjenner også nærmiljøet og distriktene, det tror jeg har en veldig stor gevinst. Samtidig som at det er ganske unikt med den kompetansen som det, de representerer her, som man må lete langt, mange mil etter for å finne noe lignende tilbud. Men det som er det unike, tror jeg, er det at de kommer hit og bor her i de her leilighetene i to uker, som gjør at vi kommer veldig fort i gang med jobben. Får veldig raskt bygd en relasjon, får gjort veldig mye i lammefamilien. Vi er på tur og vi har lammet dem i middagssituasjon. Vi inviterer dem på vaffel inn på kontoret til oss, har veldig mye samtaler, både med foreldrene, ungene og familien i lag, da. Sånn at vi får gjort veldig mye på kort tid, får bygd en solid god relasjon som gjør at vi kan få til endringsarbeid videre. Og så følger vi dem opp hjem i tre måneder etterpå, veldig tett. Så jeg tror den her tette oppfølgingen, fleksibiliteten og den gode relasjonen som er liksom veldig, som gjør at det fungerer godt, da. Fra familien vi har jobbet med, så har responsen vært veldig god. Vi samarbeider veldig godt med dem, samarbeider også veldig godt med Brønnøy kommune. Og så har responsen vært litt mindre fra de andre kommunene, men vi håper de kommer på banen etter hvert. Kanskje så er det litt sånn når man starter med nye tiltak at det tar litt tid før man kommer ordentlig i gang, da. En ny støttegruppe for hjerneslagrammer har blitt etablert i området. Gruppa tilbyr et trygt fellesskap for rammer og deres pårørende. Det var det at Marianne tok kontakt med meg. Hun er jo rammer av hjerneslag og har hatt hun manglet noen å delta og være lag med. Hun følte seg så alene i denne sammenhengen, for hun kjente ikke så veldig mye folk her på Vektene, og likeså så var det å nå fram til dem som har hjerneslag, det er ikke bare enkelt.
Så da ble vi enige om, jeg og Marianne og lederen som da satt i LHL, han Renert Eidsøv, om at vi skulle prøve å starte opp en hjerneslaggruppe. Og det cirka vel et år siden nå, ikke sant, Marianne? Ja. Ja. Pårørende en stor bit av det her. De like viktige som den som rammet. For det faktisk dem som støtter opp aller nærmest. Jeg synes det viktig at vi når ut til folket, og at de flere oppdager oss og kan ta del i vårt fellesskap. For et fellesskap er kjempeviktig for dem som er rammet. De setter veldig mye hjem og lev. De har ikke mye aktiviteter, både på grunn av sykdom og på grunn av at det er svikt i forskjellige organer og sånt. Og mange glir jo av afasi, for eksempel. Og det kan være et problem å møte folk. Du føler deg så utenfor. Men her skal det være ufarlig. Det skal være et sånt lavterskeltilbud for dem som er rammet og pårørende. For pårørende har utrolig mye spørsmål. Og de trenger også støtte og oppbacking av hverandre. Og det blir jo en form for likemannsgruppe, det her. Så her per i dag så har vi kommet dit hen at vi har hatt kaffetreff. Men nå holder vi på å jobbe for å få til en tur til Brønnøysund. Det blir en dagstur, for det er veldig mange som ikke har helse til å delta noe utover det. Vi er veldig glad for både sponsorer og for deltakere som har hjern som har vært slagrammet for mange år siden. For de aller fleste har senvirkninger. De er hjertelig velkommen, dem også. For dem kan være en veldig stor ressurs til dem som er nysyke. Brønnøysund Arbeiderparti gjennomførte medlemsmøte 14. oktober, der nominasjon til stortingsvalget sto på dagsorden. Det ble klart at Amund Hellesø topper lista med Ingvild Kjerkol på andreplass. Rødt Trøndelag har kommet med foreløpig listeforslag til stortingsvalget 2025. Her finner vi Fredrik Duna fra Brønnøysund på en tredjeplass, og Else Birgitte Hildrum, som opprinnelig er fra Kolvereid, på en fjerdeplass. Bindalen inngår samarbeid med Stjørdal og over 20 andre kommuner for å utrede alternativ til helseplattformen i jakten på en ny elektronisk pasientjournal. Målet er enklere og rimeligere systemløsninger som kan styrke samhandling mellom helsetjenestene. Lars og Caroline Berg-Hansen har fått dispensasjon fra Bindalen kommune til å utføre en E4 strandbastu på Hosfjorden i Bindalen. Bastu som skal være åpen for Bindal badeklubb. Tirsdag morgen kom det en melding om at det har gått et steinsprang ved Kveinsjøen i Bindalen. Veien var stengt en kort periode før man fikk rydda opp. Anna-Kristine Sørensen og hennes familie befant seg på høstferie i Tampa i Florida, da orkanen Milton nærmet seg. Familien måtte evakuere til Savannah, Georgia, og kom seg i trygghet. Snart kan Bindalens innbyggere minne sine kjære ved et felles minnesmerke i Vassås. Arbeidet er nesten ferdigstilt, og vedtaket er sendt i høring med tanke på godkjenning. Dette markerer et etterlengtet tilbud i kommunen. Det har vært utført hærverk i lysløypa på Rørvik i den senere tiden. Denne gangen er det et gjerde som er ødelagt. Så skal vi over til sporten. Den 13 år gamle Sanna Lauritsen fra Rørvik har oppnådd en stor prestasjon ved å bli tatt ut på kretslaget i fotball, som en del av Team BDO. Jeg har vært med en del på kretslaget i Trondheim, så vi har nettopp vært på i Hamar og har vært på en cup. Jeg har vært tatt ut på et lag der vi møter andre fylker, møter Møre og Romsdal og
Østfold og sånn. Det startet med at vi hadde sånn kartleggingshelg på zone nord på klubb BDO. Så hadde vi noen treninger og samlinger. Så ble det et nytt uttak til kretslaget, og da ble jeg tatt ut til det. Har du trenet mye? Og... Ja, jeg har trenet ganske mye. Hvordan blir det nå fremover da? Nå er det flere treninger, så å si hver vekka. Så blir det en ny kampsamling mot Møre og Romsdal i Sodvinhallen på Kirksæterøra. Så skal vi ha en internkamp helt på slutten da. Er det noe du har lyst til å si til andre som har lyst til å prøve seg? Tren hardt. Tren hardt? ikke vi for mye. Og så er det bare å være seg selv på banen, så går det nok bra. Det går det bra. Næresund Arena ble fylt med spilleglede da både brettspillentusiaster og gamere i alle aldre deltok på Pixel Dice 2024. Det var en helg full av konkurranser og sosialt samvær. Vi har jo da arrangement som heter Pixel Dice. Det er rett og slett et samarbeidsprosjekt mellom oss i New York D-Sport, Terningtårnet Spillklubb og ungdomsklubben på Næresund kommune. Så der har vi da funnet ut at vi slår sammen kreftene og lager et litt kult arrangement som retter seg mot spill og spillinteresse, både digitalt og analogt. Så da har vi fylt hallen bak oss her da, med PC-er og nettverk og det som skal til. Og så har vi andre etasjen på Næresund Arena fylt opp med brettspill og en del rollespill og litt sånne ting da, som Terningtårnet står for. Så da driver ungdomsklubben litt kioskvirksomhet og passer på at alle har det bra ellers rundt omkring. Akkurat nå bak oss her ser du så er det mange deltakere i kåringen til Næresunds beste gamer. Der vi har 20 påmeldt igjen, og som konkurrerer i tre forskjellige brettspill. Og på ned i hallen her så er det to forskjellige digitale spill. Så skal de rulle rundt her nå da. Og de som på en måte skårer best sammenlagt her nå kan krone seg som Næresunds beste gamer for i år. Ellers så har vi også maleverksted her nå. Vi har hatt ganske mange nå som er med og får plukke seg en egen miniatyrfigur. Og så hjelper jeg med maling og få malet figuren. Vi har også en ganske bra utvalg av brettspill som vi, folk kan komme og låne, og vi kan hjelpe til å sette opp så folk kan få spill det de ønsker. Vi kan hjelpe dem med reglene også, eller hvis man har med sine egne, så er det også lov å ta med det. Og så har vi et rom inn på nabosiden her, der vi har rollespill. Dungeons & Dragons, akkurat i tilfellet her da. Som vi kjører nybegynnervennlige sesjoner, som jeg kaller det. Der folk får til å komme og prøve Dungeons & Dragons for første gang. Lag sine karakterer og kan delta i en litt sånn uformell konkurranse. Hvor man lager sin karakter, og så trekker vi en vinner av det også. Da. Toril og Trond Grande ble både overrasket og rørt da de nylig mottok idretten Hederspris 2024 på Leka. Paret har i flere tiår vært dedikert ildsjeler som har gjort en uvurderlig innsats for barn og unge i lokalsamfunnet. 12 spillere fra Kolvereid IL Badminton dro til Gullvikbåen på cup i helga og tok med seg hele 11 medaljer hjem. Miriam og Fredrik Lund spilte seg frem til hele 5 medaljer. Rørvik hadde siste hjemmekamp for sesongen i 4. divisjon. Den vant de 3-1 over Strindheim, Stopp, fotball, andre lag. I årets lokaloppgjør i 6. divisjon spilte Kolvereid og Rørvik uavgjort 1-1. Det var det vi hadde om sporten. Nå skal vi se litt hva som beveger seg av kulturelle nyheter i distriktet vårt. Ungdommelig talent fylt Prestegårdsmuseet da Oda Urtschals og Nikolai Skjeie imponert med sine fremføringer av krevende klassiske pianostykker med stor begeistring fra publikum. Musikk
I dag så skal vi spille forskjellige klassiske verk av forskjellige klassiske komponister, blant annet Mozart, Brahms, Liszt og Chopin. Og vi skal spille noen sanger alene og noen sanger I lag. Jeg har spilt piano I 10 år. Og jeg har spilt piano I 13 år. Og vi har spilt piano I lag I... 1 år. Ja. Agnes Beate Hamland lanserer 8. oktober sin debutsingel Fargan. Låta spilt inn lokalt, og de fleste musikerne lokale. Kolvered kirke feirer 150 år med konserter, foredrag og jubileumsutsjenest denne måneden. Lokalsamfunnet samles for en storslått feiring av den historiske kirka. Hvis det flere som like glad I børsdagsfeiringer som meg, så det muligheter I slutten av oktober nå for å komme til kirka og være med på forskjellige arrangement som menighetsrådet med flere har lagt opp til. Da blir det to konserter, det blir foredrag og kåseri, og det blir stort jubileumsgudstjeneste når biskopen kommer og flere av de prestene som har tjenestegjort her I kirka før. Så det gleder vi oss til. Det blir både konsert med lokale solister, det blir konsert med Harald Herrestal og Isa Katharina Gerike. Så har vi også et opplegg hvor vi har et samarbeid med Kolvereid skole, sånn at alle klassene fra 1. til 10. Får komme på besøk til kirka I løpet av en månedstid nå, for omvisning eller har litt forskjellige tema, enten historie eller kirkekunst, arkitektur og hva vi bruker kirkerommet til. Så det veldig flott at... Vi har et samarbeid med skolen, for de skal også lage en utstilling som vi skal ha på biblioteket. Vi vet ganske sikkert det at det den tredje kirka på Kolvereid. Det har vært et korshus og så et kirke som stod litt nedfor her tidligere. Men den som stod litt nedfor her tidligere, den ble for liten. Så det ble bygd en litt større kirke litt oppe I bakken. Og den står her altså I dag, nyoppussa til jubileet. Og I denne kirka så det enormt mye historie, både om prester som har vært her, og om selve kirka. Noe av det som jeg synes veldig artig, det at denne nattverkkalken, den fra lenge før kirka ble bygd. Den fra tidlig 1800-tall. Den veldig verdifull. Den så verdifull at den skjev, og den får vi ikke lov til å rette opp. På jubileumshelga så skal jeg fortelle litt mer om det her. Og så blir det et foredrag I november på biblioteket, hvor jeg også skal gå inngående inn I kirkas historie. I thought that we have to make a little party for those people who are always with us, singing, playing, not only in funerals, but also in Wales, Gudstjeneste. It's so nice to work with them together. And I thought that it's not only a jubileum for the church, it's actually a jubileum for us. Det var det vi hadde av Kulturnytt. Nå skal vi ta en liten runde rundt I distriktet vårt for å se hva som skjer av smått og stort. Skuespiller Per Christian Elefsen fikk se igjen den gamle bjuken fra Elling-filmen, som nå befinner seg I Næresund. Du var tenkt av denne doningen her. Ja, det veldig hyggelig å sitte I den igjen. Det var noen år siden sist, da. Det var I 2000, hvor... Vi skulle, Kjell Bjarne og Elling skulle på hyttetur I bilen til Alfons Jørgensen. Og det var en stor begivenhet da, og jeg synes det var en veldig stor begivenhet å møte igjen denne bilen her oppe I Kolvereid. Det var en fin overraskelse. Jeg har jo møtt denne bilen før I Skien, så den på vandring som vi. Så det veldig, veldig flott. Hvilke minner har du fra
Nei, det jo, minnet jo liksom at jeg satt jo i baksetet da, eller Elling satt i baksetet og kikket ut og følte meg som en slags sånn svigermor som hadde blitt kastet bak da. Og Kjell Bjarne var jo veldig sjalu på Kjell Bjarne da, som fikk sitte foran i sammen med Alfons som kjørte bilen. Men Kjell Bjarne hadde jo mekka denne bilen da, så det er klart han måtte gjøres litt ekstra stas på. Men det fantastisk, og den går så fint. Jeg har fått prøve den litt, eller kjøre litt her, og det en nydelig bil, altså. En Buick. Så du liker den bedre enn Elling gjorde? Han var ikke så veldig glad i denne bilen? Nei, han var ikke det, vet du. Han var nok glad i bilen, men det var bare at han syntes han fikk litt dårlig plass og litt oppmerksomhet. Det var derfor han måtte ned og inn i motoren her. Når det ble stoppet av politiet og sånn, så måtte han inn og late som han kunne litt om motorer, og så fant noe som han kalte teftingen, som neppe finnes i noen motor noen gang. Det har vært en klassiker i bilmiddelet. Ja, det har virkelig vært det. Altså. Så, nei, det var veldig flott å se at dere tar så godt vare på den. Da. For det viktig. Sånne gamle buker som dette her, gamle damer, eller, ja, det er vel en gammel dame, er det ikke det? Jeg vet ikke. Men skal i hvert fall tas godt vare på. Lørdag 12. oktober var det barnas lørdag på Rørvik bibliotek. Arrangementet ble en suksess, og hele overskuddet fra salg av vafler og drikke gikk til Barnekreftforeningen. Valgfaget innsats for andre har blitt svært populært ved Kolvereid og Rørvik skole. Elever som Gustav og Torgrim er blant dem som jobber frivillig i samfunnet, helt uten betaling. Les mer om det på ytringen.no. Torsdag gikk finalen av Fjellhytta av stabelen. Der ble ikke Fjellhytte på Eva Lise og Grete Kongshaug Grønnøyen fra Rørvik, men de ga uttrykk for at de sitter igjen med mange gode opplevelser. Terje Sørvik sitter på Stortinget for Nord-Trøndelag Arbeiderparti. Han gir seg i rikspolitikken ved neste stortingsvalg, og vi har tatt et besøk. Om knapt et år er det stortingsvalg. Og med det sier også Terje Sørvik takk for seg i rikspolitikken og vender hjem til Næresund. Dermed er de 14 årene som heltidspolitiker kommet til veis ende. Men hvorfor gir han seg nå? Jeg har jo hatt det privilegiet å være folkevalgt i mange, mange år på alle tre forvaltningsnivåene. Jeg har tre perioder i kommunestyret, pluss to som vara. Jeg har fire perioder, eller det var 3,5 da, i fylkespolitikken. 10 år som heltidspolitiker i fylket. Først gamle Nord-Trøndelag, og så en liten periode i det sammenslåtte Trøndelag. Og nå 4 år på Stortinget, og da fant jeg rett og slett at tida var inn for å gi stafettpinnen videre og lette noen andre få muligheter til å utøve politikk på det her nivået. Da. De årene som heltidspolitiker så har jeg vært mye på farten, og det å være stortingspolitiker også betyr jo det at du er pendler, og det er en hybeltilværelse. Så det var jo med å spille inn på den vurderingen. Men det som jeg bruker å gå om her for av og til å gjøre det, og helst på en annen næreværing, her henger jo maleriet om Georg Sverdrup. Han var jo vesentlig i grunnlovsforsamlingen på Eidsvoll 1814. Av og til litt greit å reflektere over det de gjorde, hvor viktig det var for demokratiet i Norge, og ikke minst selvstendigheten til Norge som egen stat. Så det her er en tidligere næreværing som har gjort seg bemerket i historien. Og her har vi nå en til med slekta si fra nære, da. Det er jo Johan Sverdrup, parlamentarismens far. Politiker som har vært med å prege det demokratiet som vi har da, i Norge. All makt i denne sal.
klima, eller debattklima, har jo endret seg voldsomt siden 2010, når sosiale medier kom. Ja. Og du har holdt på, som du sier, siden 2011. Ja. Hvordan preger det på en måte din hverdag, og gjør det noe med da, den måten som vi nå etter hvert snakker til hverandre på gjennom sosiale medier? Det er klart at det har skjedd en voldsom utvikling på den siden. Og så som fylkespolitiker, jeg begynte jo i fylkespolitikken i 2007, men som sagt på heltid siden valget i 2011. Og da, det var jo tidlig det sosiale medier, så enda da var det jo sånn at du faktisk uttar deg til pressa, til avisa, og så satt du og ventet på at avisa skulle komme ut da nettet for å se hvordan det her var. Det gjorde jo samtidig at man har et lite pusterom fra, men sånn som utviklingen har vært til nå, både det nettbaserte media, redaktørstyrte media, men ikke minst sosiale media, det er jo at du er jo eksponert hele tida, og ting kommer ut og skjer hele tida, så det er en veldig stor utvikling, og det er bra. Veldig stor oppmerksomhet fra media på det vi holder på med og det vi gjør, og det er veldig viktig at demokratiet er åpent og at folk får tilgang. Men det er klart, det er jo som du sier, at sosiale medier det kan jo oppleves av og til, det debattklimaet som har utviklet seg der og som er der, det kan være tøft det også. Ja, det må man bare si. Ja, men er det sånn at du beskytter deg selv mot det? Ja, jeg prøver jo. Jeg tar pause fra det innimellom, for det må man. Ja, for det har jo vært en del spesielle kvinnelige politikere som ja. Har fått mye hets. Ja. Har du noen opplevd det, å få hets? Altså, liksom, ja, langt over grenser, altså? Ja, da, det er jo klart at det er jo noen som tar til raseri og gir uttrykk for det. Det er det, men det har ikke vært veldig mye av det. Det har det ikke vært, men enkelte ting som man kjenner på at dere var ikke rett. Altså, dere stemmer ikke. Det som skrives og menes og sies, det stemmer ikke. Det er mange som har opplevd det at når de tok i punn i en diskusjon, så bare eskalerte. Så det, jeg bruker sosiale medier stort sett til litt sånn trivielle ting og litt underholdning og litt sånne ting. De store diskusjonene og debattene, de styrer jeg unna der. Men nå trapper du ned her. Forsvinner du helt ut av politikken? Har du lukket alle dører? Ja, på det her nivået så lukkes døra den dagen jeg går ut fra Stortinget. Det er definitivt. Men det er klart at man har jo et samfunnsengasjement, og det er ikke noe som bryter, man slår av det, altså. Så det er klart at det kommer jo til å engasjere, men kanskje får jeg anledning og tid og sånt til å gå litt mer inn i den lokale politikken. I det siste har det vært mye vakkert nordlys, og vi har fått tilsendt mange flotte bilder av værfenomenet. Her gir dere en kavalkade av bildene vi har fått inn, samt at dere skal få høre om været som kommer til helga. Fredag vil det bli sørlig bris på kysten i nord-sørvest opp i liten kuling fra fredag ettermiddag. Skyet og litt regn i nord først på dagen, senere stort sett pent vær. Lørdag vil det være sørøstlig opp i frisk bris, delvis skyet oppholdsvær, om kvelden litt regn i vest. Søndag, lett bris fra sørøst og noen regnbyger på morgenen og formiddagen, ellers oppholdsvær.
Det var alt vi holdt i denne sendingen. Da gjenstår det for meg og hele staben i Ytringen, og takk for laget for denne gangen. Husk å sende oss bilder som dere har tatt ved å tagge oss på Instagram eller sende på e-post til ytringen@ytringen.no. Og dagsaktuelle nyheter finner du alltid på ytringen.no. Jeg ønsker dere en riktig god helg.